De ligger nede der, Ranheim-spilleren. Tønnevel. Fikk vondt, men ballen i spill. Nok veldig interessert i å få denne, som ville være en veldig viktig scoring da, Ranheim. Få 2-0. Og nå Grorud jager enda mer. Ja, så får han den foran foten, Høyland. Så det blir en avslutning her da. Det blir det. Da Safaris, men... Ender en bakover på banen. Greier til slutt å få den ut til Runa. Arviken finner Safaris, om det en fin ball til Murray. Så ble det mange i veien der. Nå, passningen sitter ikke ordentlig. Tønne til Sørløk. Får han den litt for langt, hvordan? Begge lag ville ha den kastet. Men ikke så mye som det var for et par timer siden her. På tvers av banen. Den blir vel litt vel lang vel. For stopper han en Hauge. Finnes Safaris i midten der, så starter Runar Hauge, men der er, ja, han gjør en liten vurderingsfeil her, kommer tilbake Hegem og får ordnet opp. Grønli med ballen for Grorud til Safaris, så greier han å beholde den. Ror det ned til Christos Safaris. Han helt ledig ute hos Hauge på høyre kanten. Den ene... Safaris til Grønli, så går det fort, og så... Himmel til Grønli, og han skyter den... Ja, fin detalj av seg til Erik Tønne. Måtte vente litt for å få med seg folk, og så venter han litt for lenge. Da Safaris der. Så går det ikke så kjapt etterpå. Mulighet for Ranheim igjen. Her ved Mats Reginiusen. Det fin ball. Grønli. Og prøver. Ja, vinner den fin Safaris. Og får den med seg også neste. Så skyter han. Har gått på den måten med det han gjør før her Safaris. Det er vilje, og... Alt kommer så vidt det var. Get. Brukt Runar Hauge så mye som
han antageligvis skulle ønske. Blir ofte liggende alene der ute på høyre kanten. Nå kan han få ball. Sørløk prøver å komme seg forbi Harviken. Får lagt inn også, men det er ingen. Her er det god plass fremover for Safaris, men han kommer ikke først på ballen der. Så kommer innlegget mot Dalby og Ristov, og det er nesten. Ja, det er en stor mulighet, den beste faktisk til Grorud i kampen. Se hvordan de kombinerer seg fint fremover. Passningen går bra. Dalby kommer nesten på med hodet. Målskårer og setter inn på en annen målskårer. Det er en feilpassning fra Blakstad der. Kan sette opp Ristov. Blakstad får ikke den med seg. Ray lemper bare opp. Opper han opp, og dermed blir det enkelt for Blakstad å overta. Da er det han som fører ballen fremover. Til Tønne. Så skyter det, tror jeg. Bitteliten stund. Og ingen var der. Men nå kommer Dønnem. Og så gjør han det bra der. Safaris. Sørge for at det ikke blir noe innlegg, men i stedet hjørnespark.